Der er vi, ikke sant? For ideen min er at det liksom går ned nå, og så tar vi da sats. Når jeg balanserer den riktig. Ikke sant? Og så tar vi sats, og så svinger jeg øksa mi. Det er planen min, ok? Watch this. Hold det fast, hold det fast! Ok. Hold det fast, hold det fast, hold det fast! Ja, takk, ok. Nei, vi er der. Nei, ok. Nei, ok, ok, ok. Tilbake. Tilbake, sa vi. Ok, det går bra. Det går bra. Vi gir ikke opp. Ok, tilbake der, og så... Tilbake. Jeg vil ikke ned, jeg vil ikke ned, dere. Bunnløs helvete. Nei! Jeg vil ikke mer.